Takk, president. Nå har representanten Bjørke redegjort også for Høyres syn i presidentskapet, og jeg skal komme med noen utdypninger i forhold til den erfaringen vi både har i Høyre, men også som jeg selv har som medlem av Norges nasjonalforsamling, oss 169. President, språk er viktig. Språk kan være presist, og språk kan være meget upresist. Og når jeg hører på representantene Moxnes og Fiskaa, så må jeg si at det er fullt mulig i denne sal å være populistisk og være populistisk retoriske. Men jeg forventer, president, at man vet forskjell på epler og pærer. Det er slik at lønn versus godtgjøring er to forskjellige begrep og har to forskjellige innhold. Vi har ikke lønn på Stortinget. Ingen har lønn her. Ikke av folkevalgte. De ansatte, ja. Vi har ingen jobb. Vi har et verv. Vi har ingen arbeidstid. Vi er ansvarlige 169 representanter, 24 timer i døgnet, 7 dager i uken, 365 dager i året. Vi tjener folket, og jeg tror, president, velgerne er kloke. Jeg satt i Cappelen-utvalget, godtgjøringsutvalget, som jeg hører enkeltrepresentant her omtaler som pensjonerte koryfeer. Jeg er utdannet intensivsykepleier, jeg har vært sykehusdirektør, jeg har hatt 8-4 jobb, jeg har hatt regulert arbeidstid. Det har jeg ikke her. Jeg har stått ved livets begynnelse og livets slutt. Det er belastende. Det er krevende. Det er det også her, men her er det altså ikke regulert arbeidstid. Det er et tillitsverv som jeg tror velgerne helt utmerket forstår, krever at jeg er til, og vi er til, lyttende folkevalgte for de utfordringer som vårt samfunn står overfor, ikke bare nasjonalt, men også internasjonalt. Vi skal rekruttere fra hele landet, fra arbeidsledige, fra studenter, fra sykepleiere, jurister, lærere, skogsarbeidere, leger, journalister fra det ganske land. Når vi arbeidet i Cappelen-utvalget, så vi også på Norden for øvrig. Skiller vi oss ut? Er det slik at norske folkevalgte, vi 169, som har vært der gjennom tiden og som kommer fremover, ligger annerledes an? Er skyhøye i godtgjøring for en arbeidstid som ikke er regulert, for et verv som er godtgjort? Nei, president. Vi ligger ganske så likt. Den omforente forståelsen er at vi ligger der, at vi klarer å rekruttere fra alle samfunnslag, og at vi ikke har en regulert arbeidstid, og at vi kan si Norden har en ganske lik forståelse av hvordan dette ligger an. President, utvalget konkluderte også med i sin anbefaling at det er klokt at noen andre enn vi selv ser på hvordan godtgjøringene skal fastsettes. Men det er også helt tydelig når vi foreslår og foreslår for presidentskapet og Stortinget sluttet seg til det, at det ikke heter lønnskommisjon, lønnsutvalg, men at det heter godtgjøringsutvalg. For å nettopp få fram det presise i språket at stortingsrepresentanter, folkevalgte, ikke har lønn, men godtgjøring. Ikke har et arbeid, men har et verv. Lever av tillit, og lever midlertidig av tillit 4 år av gangen, og at velgerne kan bytte oss ut hvis tilliten er sviktende. Vi har ingen arbeidsmiljølov, vi har ikke noe helligdagstillegg, og hvis det er slik at representantene fra Sosialistisk Venstreparti og Rødt ville si timelønnen til folkevalgte på Stortinget skal da ikke være en minstelønn, da kan man regne det ut. Det farer helt galt av sted, president, hvis man skal forlenge og forfølge et slik type resonemang. Da er det greit at man har en omforent forståelse av hva nivået på en godtgjøring skal være. For ellers blir epler, pærer, plommer akkurat det de er, forskjellige. Og jeg forventer, president, at når man skal rydde opp, og man ønsker å se på lønninger i staten, er det virkelig slik at man ønsker at Stortinget skal overta regjeringens ansvar? For hvis man skulle sammenligne seg med lederlønninger i staten, da ville vår godtgjøring gått til himmels, og det er ingen tjent med.
Takk.